Assalamu alaikum og halla folkens, her har vi noe dadler for Ramadan på tahor.no. Her er tunisiske 1 kilo for 65 kroner. Dette her har vi solgt utrolig mye de siste årene. Og her har vi Date Crown fra UAE. Lulu heter den, 50 kroner. Veldig fine og tjukke dadler. Her er Jericho fra Palestina. Her har vi 1 kilo for 165. Kitaf, også palestinske, 160. Og her har vi 5 kilo. Kitaf. Dette her koster 825 norske kroner. Og du kan bestille alt dette her fra tahor.no.